litt i vei. God dag. Først er vi i Tromsø, og der er det kaldt. Ja, regnet og hva som mangler. Så har vi han her noen solbriller med smilfjes. Positivt. Lenger nedover har vi regn, sol. Langs hele vestkysten. Der ja, der er det sol. Og Oslo, så ser dere som sagt regn.